Vi anbefaler at du oppdaterer din Garmin-enhet regelmessig for at den skal ha best mulig funksjonalitet. Dette er noe du enkelt kan gjøre selv. På PC-en går vi inn på www.garmin.no. Da kommer vi inn på hovedsiden til Garmin. Her holder vi over support og velger support center. Deretter scroller vi litt ned, og på venstre side finner du programvare. I listen skal du nå velge Marine Device Software Updates. Og vi har en GPS-map ombord i båten. Så gå på den og velger Download. Vi samtykker til Garmins kriterier for å laste ned programvare. Her finner du en blå download-knapp. Trykk på den. Vi har jukset litt, og har allerede lastet ned softwaren tidligere. Trykk kjør på programmet. Det kan hende at programmet trenger tillatelse for å foreta endringer. Velg ja. Programmet vil nå pakke seg ut selv. Programmet er nå pakket ut. Trykk på neste for å fortsette overføringen. Her må vi velge en diskplassering hvor minnekortet sitter. Sett i minnekortet. Trykk Find Drive. Og velg plasseringen du ønsker å overføre til. Trykk Neste. Og programmet vil overføre nødvendige filer til minnekortet. Ta med brikken med programvareoppdatering til kartplotteren. Ta ut micro-SD-brikken hvis nødvendig. Åpne kartluken og sett inn brikken med oppdateringen. På plotterskjermen kommer oppdatert programvare. Oppdateringen tar lang tid, må ikke avbrytes. Fortsett, trykk ja. Plotteren vil nå oppdatere seg selv og restarte hvis nødvendig. Kartplotteren er nå oppdatert nyeste programvare.